Hi ho, Folgen, so wenn nicht willkommen zurück zu einem neuen Video. Wie du ihn machst oder Blog machst, du gehst am Bad mit einigen anderen Personen auch. Und ich habe die Personen in der Beschreibung unter Video checkt ut, wie sollst du das in alle Fall. Ja, dette her begynte på en mandag da. I fire tiden så gjorde jeg meg klar til å gå ut, tok med treningsjakken og sko, og gjorde meg klar til å gå ut. Og når jeg var ute, så gikk jeg forbi to personer da. Så når de passerte meg da, så de passet ut. Jeg kjente at denne løften kom på meg da. Og det var to personer som jeg passerte, som gjorde akkurat da. Pustet ut, og jeg kjente løften i ansiktet. Når jeg kom hjem, så bare tok jeg og slappet opp. Satt meg på PC-en og gjorde små ting, diverse ting. Og i løpet av kvelden da, så kjente jeg at jeg begynte å bli uggen i kroppen. Jeg tenkte ikke så mye om det da. Så når jeg la meg... Og da våknet jeg på natten da, da kjente jeg at jeg frøs i kroppen. Jeg frøs. Tenkte jeg da. Jeg fikk ikke mye søvn i løpet av natten, men da våknet på morgenen da, da kjente jeg at, altså jeg kan ikke gå på jobb. Jeg kan ikke gå ut og gjøre noe da. Så jeg måtte bare holde meg hjemme. Isolere meg selv på sikkerhetssiden, for jeg er ikke 100% sikker om jeg hadde det. Og dette var på en tirsdag da. Jeg hadde fortsatt ikke mye matlyst, og jeg kjente at halsen begynte å bli litt... kremte, og jeg begynte å hoste, og fortsatt uggen i kroppen, feber. Og i løpet av kvelden på tirsdagen så tok jeg kontakt med søsteren min, så hun kunne sende meg en sånn selvtest, og kunne kjøpe mat til meg da. Dette her ordnet hun på onsdagen, jeg fikk selvtesten ut på dagen, og jeg fikk mat nå. Og i løpet av kvelden så tok jeg den selvtesten, og jeg fant ut at jeg hadde korona. Ok, da skjønte jeg dette her. Da var jeg med sikkerhet. Da kunne ikke jeg gjøre noe som helst. Jeg måtte holde meg hjemme da. Så nå er det torsdag, og jeg kjente kroppen var ikke uggen lenger. Jeg hadde ikke feber, men jeg kjente fortsatt jeg hadde kremting i halsen, hosting. Jeg hadde, tror jeg, hadde litt grann feber. Jeg skjønte 100% sikker, men jeg kjente litt sånn ut. Og nå er jeg jo på fredagen her, og jeg kjente fortsatt jeg hadde fortsatt hoste og... kremting. Så også på fredagene pleier jeg å lage taco. Men i løpet av den uken så hadde jeg ikke mye matlyst, og jeg klarte ikke å spise alt opp. Jeg pleier å ha sånne to tacoer. Og det er sånn som når jeg kjente på smaken på tacoen, så var det litt, ikke sånn som jeg pleier. Det var litt sånn annerledes. Kan jeg ha mistet, eller endret smaksløken da, tenkte jeg da. Og det fortsatte da frem til søndag, mandag i løpet av neste uke med smaksløken. Jeg var såpass frisk på mandag at jeg kunne gjøre det jeg skulle gjøre i alle fall. Men smaksløkene var ganske endret. Det var litt sånn snodig, synes jeg. Så i løpet av tirsdag og onsdag, så kom smaksløken tilbake igjen da. Det var i hvert fall glad for det, for jeg hadde ikke lyst til å tilrettelegge meg med å liksom ha en annerledes smak. Det er det som det kommer liksom. Det er liksom, det var tanken min da. Jeg var sånn, ikke hva jeg skal si. Ikke glad heller da. Jeg var ikke sånn nett for. Jeg bare tok det som det kommer. Og heldigvis så ble jo smaksløken kommet tilbake igjen, og alt i orden. Neste uke da så har jeg begynt med treningen her. Og jeg skal nå lage en video der jeg viser dere hvordan min dagens treningsøkter jeg driver med. Med styrketreningen i alle fall. Så gleder jeg til det. Som jeg nevnte i begynnelsen av videoen, jeg er i samarbeid med Logmars med en del gjeng. Så sjekk det ut hvis du har lyst til det i alle fall. Så sjekk det i alle fall. Jeg har nå fått snakket ut om min erfaring med sykdommen. Viruset i denne uken. I denne uken som gikk, dette her var jo midt i februar, fra mandag til fredag så var jeg egentlig satt ut av spill faktisk sånn, og jeg kunne ikke gjøre noe. Så i hvert fall glad at det er over. Det var som en, nesten som en vaksine bare uten stikk, bare du vet ikke hvor du fikk det i kroppen liksom. Det var på huden eller i ansiktet. Det er i hvert fall jeg har mest tanke at jeg fikk det i ansiktet da, siden jeg gikk ut på tur den gangen. Men det er det. Ikke 100% sikker. Jeg kan ikke si det med sikkert. Det var ikke noe mer å snakke om egentlig da. Så, hvis du er ny til kanalen, må du selvfølgelig abonnere. Det er noe som har trykk på tommel opp. Du har satt noe som pris på. Så inntil neste gang, folkens, så snakkes vi med deg. Hei, jo! Yo, listen up. Here's a story about a little guy that lives in a blue world. And all day in